kom til Manglerud, lå jordene helt åpne. To lover så vi, stabure og de hvite gårdshusa. Og blokkene som grunnmur i grått. Vi møtte ikke bønder, men rydningsfolka et annet slag. Sterke menn fra stein og jord. Og anleggenes mektige bygningsarbeidere. Som år for år reiste blokkene, med småbarnsfamilier flytta inn. 16.000 blei vi i alt, og da var hele Norge med. Nå er fremmedarbeidere også på plass, men på veiskjelta leser vi om gammel tid. For om veien står det, Rugveien og Treskeveien, Skuronveien og Veteveien. Da er nok kjøpesenteret et sannere navn på Manglerud. Men på veiskjelta leser vi om gammel tid. Hvor om veien står det, Rugveien og Treskeveien, Skuronveien og Veteveien. Da er nok kjøpesenteret et sannere navn. Da vi kom til Manglerud, da vi kom til Manglerud. Byggene på Rugveien halvferdig. Det var Roger som datt ned fra fjerde etasje der. For ikke snakke om bomberommet på Ryen. Mange som fikk sitt første syns der, ja.